Der leser jeg Tarot Card, Gabriel's Card for 9.1.2020, januar. 14., 15., 24. august 2020. Og det ser ut som på toeren der, at desember, 28. desember, var det en avkommet gutt. 28. desember på 5. eller 28. desember. En gutt på 6 år. Hans Kankis Haraldsons fikk jeg opp da. Og så ser jeg her at det er lyen. Jeg ser en syk lyen 15. til 4. desember. 15. eller 15. og 4. desember. En syk lyen. Og så på tvillingene er det da en avkommet mann 15. februar og i mai begravelse da på tvillingene. Så de kortene jeg fikk da i dag er journaling, constantly writing about your feelings and activities steers creative ideas and builds your confidence as a writer. Og da ser det ut som at de er ventende på en fødsel. Hun er ventende på en fødsel. Kristin. Kristin Hans Kristiansons. Kristin Hans Kristiansons. Ventende på en fødsel som da er veldig god da. Hun har englene med seg. På journaling. Share your art with the world, ble den andre kortet da. It's time to allow others to enjoy your creative works. Og det ser ut som mannen er veldig interessert og veldig begavet, beundret av det artforholdet som han ser på da, og som hun gjør eller han gjør. Deserving, det tredje kortet. You like all of God's children deserve happiness, health and love. Og der ser det ut som det er noen ber om penger og får et nei. You like all of God's children deserve happiness, health and love. Så mer konsentrasjon på det indre da. Og glede utenom